Tidligere har vi hatt besøk av den tyske humorforskeren Kai Brygge I studio, som har analysert svensken, dansken og nordmannvitser for oss. I dag så har du kommet for å analysere en helt annen type vitser. Ja. Nemlig krenkevitser. Nettopp. Krenkenhumor. Ja, ja. Krenkenhumor. Ja. Det jo veldig aktuelt å bli krenket I 2018, da. Ja, det det. Men samtidig så det jo ofte hysterisk morsomt, Martin. Ja. Og derfor så tenkte jeg å ta en samling med krenkende vitser I dag. De mest krenkende vitsene jeg vet om. Oh, ja vel. Ja, Stevie Wonder-vitser. Stevie Wonder-vitser? Ja, den så du ikke komme. Nei. Nei, ikke Stevie Wonder heller, Martin. Nei. For han kan ikke se. Han blind. Jaha. Ja. Ja. Det grunnlaget for Stevie Wonder-vitser, Martin, bare det faktum at han blind. Og jeg spiller selvfølgelig på den gamle vitsen. Har du sett platekovret til Stevie Wonder? Nei. Ikke han heller. Nei. Men han har jo mest sannsynlig vært med I prosessen med å velge ut platekovret, så han vet nok litt hva det går I, for å si det sånn. Ja, han gjør det. Men å tulle med blindhet, det kan jo føles ganske støttende. Ja, absolutt. Han kan jo ikke noe for at han blind. Og vi som kan se, vi kan nok aldri sette oss inn I hvordan det å være blind. Men samtidig så det også hysterisk morsomt, Martin. Vet du hvordan foreldrene til Stevie Wonder straffet ham når han hadde vært uskikkelig? Nei. De ommøblerte I stua, Martin. Hysterisk morsomt. Først så ler jeg av at det en veldig rar måte å disiplinere barn på. Hvorfor kunne ikke bare stengt han inn I kjelleren som vanlige foreldre? Deretter kommer jeg på, han blind. Han kommer ikke til å skjønne hvor ting står I stuen. Han kommer til å slå beina inn. Jeg ser for meg foreldre som flytter. Jeg knekker sammen og blir mo I mine knien. Men hvorfor lever jeg sånne type vitser? Ja, fordi vi skal liksom ikke le, Martin. Det noe I hjernen som sier nei, nei, nei. Ikke le, men så det en liten bak som sier «Åh, det hysterisk noe sånn!» Men det kan jo være at noen blinde som følger med blir ganske støtt og ikke synes det noe morsomt. Absolutt, og til dem så vil jeg bare presisere at disse vitsene, de handler ikke om blinde, de handler bare om Stevie Wonder. Ja. Stevie en rik sanger, Martin, så han tåler det absolutt, ja. Det. Hysterisk morsomt. Ja, og det hele analysen din. Ja, absolutt, jeg har ikke noe mer. Vet du hvorfor Stevie Wonder blir så glad når han får frøluft på restaurant? Da har han noe å lese på. Han leser på frøene. Ja. Men det jo ikke blindeskrift. Så jeg lurer på hva det han får lest. Jeg vet ikke. Kanskje det står noe, kanskje ikke. Nei. Men det noe mitt syn på det. Jeg har ingen dyp analyse. Nei. Jeg vet ikke hva Stevie Wonder sitt syn på det, men jeg heller ingen øyelege. Oho! Spontanvitsen! Tusen takk. Takk for at du kom I studio, Kai Brygge. Ja, som sagt, jeg har ingenting å gjøre på dag. Ingenting.